Teorier om det internasjonale. En forelesning for samfunnsfag for lærere på Høgskolen i Østfold av Andrew Thomas. I dag skal vi se litt på noen internasjonale teorier, slik at du både kan fortelle om og beskrive noen institusjoner, for eksempel, men i tillegg si litt om de teoretiske forklaringene for hvorfor folk handler på den måten, eller hvorfor stater handler på den måten. Så inntil nå har vi hovedsakelig sett på samfunn og sett på relasjoner innenfor samfunn og organisering innenfor samfunn. I dag skal vi se på normer på et høyere plan. Hvordan organisasjoner behandler hverandre. Hvordan stater behandler hverandre. Og dermed blir det ikke fullt så psykologisk, men vi skal se litt på hva slags teori dette her helt på slutten. De to viktigste teoriene vi skal se på heter realisme og idealisme. Så vi går med en gang over til realisme. Den er kanskje den sterkeste, i hvert fall den eldste, teorien. Man pleier å forbinde det med krigen mellom Sparta og Aten i antikken, på slutten av det 4. århundre og begynnelsen av det 3. århundre før vår tidsregning. Og der er det en historiker som heter Thucydides, som forteller oss om en dialog mellom Aten, og i her så er det representert av Perikles, den berømte obersten, avbildet her fra hans berømte tale. Men en dialog mellom Aten da, og Melios. Melios er en liten øy, og Aten bare lander med Melios, og på en måte tar øya og sier at nå er dette våres. Melios var alliert med fienden til Aten. Men Aten var også et demokrati, så Melios, som er representantene, de appellerte til Atens rettferdighetsbegrep. Og Aten mer eller mindre gir dem fingeren, og sier at, og de sier, det er en regel, et menneskelig regel, at man regjerer der man kan. Og dette er nøkkelen i realisme som en teori. Man gjør det som tjener staten best. Det betyr ikke at man er egoistisk, i den forstand at man tjener ikke sine egne, man meler ikke egen kake, for å si det sånn. Det handler ikke om individers karriere. Det handler om at for å gjøre en god jobb som politiker, så må man forsvare eget land. Så du ser det for eksempel nå i handelen mellom, i avtalen mellom USA og Iran. Congress må avtale ikke hva som tjener fred og verdensfreden. Congress må finne ut, tjener dette Amerikas interesser, USAs interesser? Og det er det som realisme påstår at alle gjør. Alle land tjener sine egne interesser, nettopp fordi det ikke finnes noe politi, internasjonal politikk. Man kan ikke appellere til noen overordnete prinsipper eller normer, bortsett fra egen interesse. Når det er valg mellom handlinger, når man tar et valg, så kan man ikke appellere til loven. Man appellerer bare til egen interesse. Man gjør det man kan, fordi man kan. Ok, den neste teorien heter idealisme, og ideen er at man handler på en etisk måte, eller folk ønsker det beste for alle. Land er på en måte snille, men det høres litt naivt når jeg sier det på den måten, og det er riktig å si at den største anklagen mot denne teorien er at den er bare naiv. Men det finnes noen gevinster til fred. For eksempel hvis man handler for fred mellom alle land, så får man lav militær budsjett. Man får på plass handelsavtaler slik at land blir rikere. Det er enklere å reise, og dermed blir det trygg transport og enklere å eksportere egne varer. Og så blir det mulig å samarbeide om globale utfordringer som alle har til felles. Og dermed er det slik at denne teorien, det er ikke normativt nødvendigvis, det er bare at den teorien sier at slik er det med land, at de ønsker seg heller å samarbeide enn å motarbeide. Så vi kan godt si at i en situasjon der det finnes ingen lover som regulerer hvordan land handler seg mellom, realister sier at det er krig, idealister sier at det er samarbeid. Okay? Hvis vi kan si at det er på en måte nøkkelen. Hvis vi skal
se på hvordan dette munner ut i praksis, så kan vi se hvordan det fungerer med hvordan folk behandler institusjoner. Og fordi institusjoner, de styrer internasjonal oppførsel. Vi kan si at de setter på plass noen normer om hvordan vi behandler hverandre. Og her finnes det mange. Det er Verdens handelsorganisasjon, er den ene. Kanskje noen av de tre viktigste. Kanskje. Det finnes vanvittig mange. Er Verdens handelsorganisasjon, FNs sikkerhetsråd, og selvfølgelig alle de andre organene som FN på en måte styrer og inkluderer, og ICC, altså den internasjonale straffedomstol. Og de setter på plass noen normer som alle skal følge. Det som er påfallende med noen av disse er at de ikke nødvendigvis fremmer likhet på tvers av landegrensene. FN er ikke den mest demokratiske organisasjonen i hele verden. Hvis vi ser for eksempel på Sikkerhetsrådet, der er det noen medlemmer hvert år, men det er, og de velges inn, og hver har sin tur. Det høres ut som knalldemokratisk, men det er noen som er permanente medlemmer, nemlig USA, Kina, Russland, Storbritannia og Frankrike. De er de store maktene i verdenspolitikk, nettopp fordi de er faste medlemmer i Sikkerhetsrådet, og de har vetorett. Det vil si at Sikkerhetsrådet, hvis de bestemmer seg for å gå til krig mot, eller til å sanksjonere en krig mot et land, så kan et hvert land si veto. Dermed kommer FNs Sikkerhetsråd aldri til å godkjenne krig mot noen av de fem landene, fordi det landet da kommer alltid til å ha vetorett. Og krig mot land som ikke anerkjennes av FNs Sikkerhetsråd oppfattes ofte som ulovlig krig, juridisk feil krig, og dermed er det bestandig ulovlig å gå til krig mot de fem landene. Og det kan umulig være en demokratisk lov. Men det samme gjelder ikke rent logisk, men rent faktisk. Den internasjonale straffedomstolen. I teorien så kan hvem som helst stilles for retten der, men i praksis så er det kun situasjoner i Afrika som har reist saker i den internasjonale straffedomstolen. Dermed, realister og idealister vil være uenige om disse organisasjonene på om de er reelt bindende. Realister kommer til å si at grunnen til at vi trenger fem permanente medlemmer i Sikkerhetsrådet er fordi ellers kommer ikke de sterke landene til å delta. Men idealister kommer til å si at slik regulerer folk, det er slik normer foregår. Alle ønsker å delta i de normene, fordi alle ønsker samarbeidet som normene og organisasjoner tillater. Men reelt sett så må vi nesten si at Norge er såpass FN-tilhengere, fordi de er avhengige av FN, mens USA er såpass FN-skeptisk, nettopp fordi de ikke trenger, de kan til enhver tid si nei til det som FN sier, og ingen kommer til å gå til krig mot dem, fordi USA er for sterk. Til en viss grad så kan vi si at de andre medlemmene i Sikkerhetsrådet, at det gjelder de også. Her er kildene, og vi ser dette omtalt i kapittel 13 av boka. Men generelt, hva slags teori er dette? Vi kunne godt si at dette her forklarer hvordan folk handler, og dermed er det en aktørorientert teori, en aktørorientert forklaring. Men den er ikke psykologisk, fordi det handler ikke om individers psyke. Det handler om hvordan folk gjør avgjørelser, og kanskje gjør de det i fellesskap. Så aktørorientert, men her er aktørene, store juridiske enighetene, nemlig land og allianser.